Ok, non, scusate, scusate, scusate. Va fuori, va fuori. Hero! Oh, that'll be hype. Ok, Alex Story, oh my god. Jimmy virker som en hero spiller, ass. Jeg vet jo sånn, så hvordan... Oh, bounce, oh nei! Han bouncing, he be bouncing. Nei. He bouncing, though. Dette er ikke bra for Jimmy. Han straight bouncer. Thwack! tenk om vi får sånn der super tidlig thwack kill. Thwack 20%? ikke 0%. Oh, hvis jeg hadde kryttet, det hadde vært... Lack... Hocus Pocus Jimmy! Nei! Ja, det er DQ. Alex, ok. Null respekt. Du må hocus pocus i random bracket. Kan vi kasse? Det er en lov om du må alltid ta hocus pocus. Ja, tenk om det hadde blitt sånn der effekt. Giga Alex. Det beste er når det blir usynlig da. Kan vi kasse? Gjør det! No balls. Åh, accelerate. Åh, det er så god da. Hvorfor kaller folk det accelerado egentlig? Accelerado? Folk sier det i kommentarer og sånn. Åh! Okay. Nice, åh. Jibble, kinda nice. Åh! Åh, det var boot to the eye. Tror jeg. Åh! Brø! Hva er det? Det er sånn melee reverse hits. Det er det. Reverse knee? Åh. Bang. Boom. Bam. Bop. Bada bop. Boom. Pow. Pow. Åh! Psycup? Er ikke det deg? Er ikke du som er Psycup? Jeg er Psycup. Psycup. Åh! Nice, han catcher han. Folk får alltid snakkes med en gang de kommer av Angel-platformen. Folk, jeg vet ikke forventer, jeg husker en gang jeg spilte online, hvor jeg falt ned fra Angel-platformen, nede av han. Og nede av Upsmash. Med my boy Fox. Ban nede av Upsmash. Åh, the suck? Åh. Bro, don't grab him. Ok. Åh, han prøvde å få den. Åh, sendte tilbake. Åh, psych up. Åh, nei. Det er også så mye shield pressure. Psych up. Åh! Hvis jeg hadde quittet, hadde det vært en shield break. Det er lettest. Åh, han må ikke charge så mye, tror jeg. Yeah, that's much nice read for Jimin. Mhm, but that close. Magic Burst er mer ledge. Han bare runner opp og gjør det. Snooze or Hatchet Man? Nei, det var ikke noe bra. Det var ingen bra options der som han kunne gjort til liksom Edge. Åh, han har ikke brukt Neutral V eller gamet. Nei, han har ikke det. Åh, Neutral V er busted da. Det er litt busted, men det er folk som bruker Neutral V. Åh, nesten. Det var død. Åh! Det hadde vært i skygge-realmen. Ok. He living. Han lever ikke neste, ass. Det er død. Wait, hva var den hitboxen der? Det er sånn Pikachu-greier. Bruh. Ok, han burde omfå for omfå, ikke helt ærlig. Hva er det? Jimmy Wilder. Storg. Ja, helt noe for menn sin. Everybody gangsta until McCloud gets Fox in random bracket. Åh, 32 damage. Vel fortjent. Psycho? Wait, mister du Psycho hvis du treffer Gordon? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Ja, åh, no MP da. Åh, he living. Åh, han ble omfa, Loki, han ble omfa. Åh. Da ser vi. Jeg finner ikke at jeg burde kalle det der, men det er lettest. Ok, da er det Kai-cam. Kai-cam! Og så ser vi bakgrunnen. Hva er det å snakke om? Hva skjer? Det var en siden toksi til å... Nei, Kai-cam! Kai-cam! Zoom into Kai! Nei, det begynner nå. Det begynner det. Åh, Jimmy fikk DK! Han spiller DK! Åh, vi spiller DK! Vi har faktisk spilt dritmye DK ditt hos online, jeg er Jib. Det er lettest. Åh, dette kommer til å bli bra. Åh, ok, bytt noen... Ja, de der... Eller...
Jeg vet ikke. Ken er Lopez. Lopez han high tier da, så hvem vet. Wait, hvorfor charger han ikke DQ Punch? Hva gjør Jimmy? Hva? Nei! Ha? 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 Damn. Alex Torg vet litt om han duden virker det som. Han spiller bare rare karakterer, så det gir mening at han spiller Ken. Han spiller bare Jen. Og Gen. Og Gen. Gen er waifu da. Loki. Oh, rart. Oh! Double dunk! Oh! Three stock! Three stock! Three stock! Jeff, det var ikke spiken. Gjør han. Oh shit. Det er ikke backdoor. Nei. Hadouken! Han prøvde. Three stock. Nei. Two stock. Two stock. Det blir? Loki. Loki, JV3. Nei, rip JV. Nå må du SD'e for å få JV inn, Jib. Det er regelen. Han hadde det. Hvis jeg traff det, hadde vært for bra. Jeg visste ikke at jeg kunne snappe. Jeg trodde det var sånn som Terry, at jeg ikke snappa. GG's, jeg hadde ikke mashen. Det gikk fort. Ja. Yes. Hvorfor er det ikke Kaikam? Du drev master på Nemi sånn 5 minutter for å skaffe Kaikam. Få se. Wait. Jeg tror det blir noe. Nei. Bro, det er interessant. Begge er interessant. Spiller begge disse her da. Ok, Jibmil har på jeans. Og han fikk Terry. Coincidence? Coincidence? I think not. Nei, det kan ikke være. Morton. Det er Morten. Morton. Med de random racket jeg fikk Terry mot Kyse. Og alt jeg gjorde var bare å spamme, og bare spamme stikken i masse forskjellige retninger og trykke A når jeg hadde go. Og så klarte jeg powergaster han sånn 2 ganger. Og jeg drepte 2 kills med powergaster. Og alt jeg gjorde ikke input, så jeg bare spamme av stikken og trykket på A. Det funker. Ja. Og så, hvem var det jeg tappte mot igjen da? Jeg tappte mot Jib faktisk, ja. Yes. Alex Torg hadde vunnet hvis han fikk Wendy, siden det er en waifu. Jeg elsker Bowser Jr. multihits. De funker så bra. Takk Sakurai for Bowser Jr. multihits. Let's go. Ja. Det er fordi folk vet ikke hva man skal gjøre. Wait, jeg tror det er PS. Nani? Jeg tror kanskje det var PS-en, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke hva som skjedde der. Ikke SD? The lick. The slick. He gave him the slick. Wait, gjør han true inputs, eller bare trykker han på knappen da? Vi får se når han kommer til 100. Han kom ikke til 100 forrige stock siden han ble F-smasha. Det er bra, du bør nesten ikke, må nesten prøve å bare ikke oppgi, fordi han kan bare F-smashe deg, virker det som. Hva skjer? Nani? Nesten. 99,7! Det er kjipt å være på så prosent. Eller, jeg må bare hoppe opp og ta bubble damage, Loki. Det er straten. Let's go! Han kan move seg. Mecha Koopa, the real MVP. Nå kommer vi til å si ut til dessen. Vet du sånn der en jab, F-tilt. Bro, stopp! Han smover, det er kill prosent. Det er kill prosent med rage. Nei! RIP!
Ah. Yo. Oh. Du kan special cancele ned, tror jeg. Special cancele? Ja, ja, du kan det. Ja. Du kan det med up air også. Ah, up air. Er det bare de? Hva med down air? Nei, jeg tror ikke down air. Hva med fair og bear? Ok, ja. Oh, let's go. Nice. Fabio fortsatt drikker den Ultra Water. Ja, der lå ikke litt juks. Jeg tror han snakker med usynlig, usynlig lys. Jeg tror ikke han i kamera. Skal vi se. Hva gjør du bare? Ok. Oh shit, damn. Vet spiller Jim Link? Han spiller Link, det stemmer! Han spiller Link! Åh, gratis! Gratis! Og jeg ser noen putta Ken på Jim Hill! Åh, nei! Noen putta Ken når han spilte Terry! Vi har fått Terry og... vi har fått Terry og Hero, denne greia. Ja. Dette setet. Så det er veldig pay to win, vil jeg si. Det er faktisk det, det er ok. Damn. Åh, han prøvde da. Oi. Tenk om du vil kappe med sin egen. Ja. Det er veldig skratt. Åh, shit. He was moving da. Åh, the bomb. Han gjør bombgreier. Klarer han bombe, klarer han den gimmer bombgreier. Han, jeg sa han gjør det før. Åh, nei, åh, rip. Åh, det er død. Åh, bra. Åh, han ble resta. Double parry into rest. Tror du det blir en rest, eller tror du... eller tror du Alex Horg er ikke Chad? Han gikk ikke for Hocus Pocus. Jimmy hadde gått for Hocus Pocus. You know, Jimmy hadde gått for Hocus Pocus. Selv om det var sånn der psycho på alt bra, og umf alt bra, så hadde han gått for Hocus Pocus. For a real one. Åh! Oh, near? Ok. Åh, let's go. Ok. Greia er Jigglypuff dør på sånn 70% til Link. Vet du hvor tidlig han killer og mye damage, eller hvor sterke moves hans er liksom? Siden han har raged nå, så tror jeg liksom... se! He kind of moving though. Ah, han kan få edgeguards da. Oh, he's trying. Ah, se! Ok. Ah, det er mye damage. Se, nå er det kill percent for begge liksom. Dette er equal percent, vil jeg si. Bruh! Hvem er det som fucker med det greia? Er det bare spesen vår, eller? Ned med ustopp! Sitter han rett der? Bruh. Hvorfor måtte du rope til han da, sist? Og han prøvde å få upsmashet. Helt ærlig. Stopp! Jeg vet ikke om det streamfolka ser dette, men det er noen som driver og fucker med skjermen til... nei, han gikk ikke for det! Nei, det bare kommer sånn der Windows-skjerm plutselig, foran, som dekker hele, eller... ok. Nei, det hjelper ikke. Ok. Ja. Yes. Ok, han skal prøve på kaiken. Let's go da. Wait, var det egentlig min idé på kaiken, var det ikke? Det var egentlig jeg som nevnte Kaikam først, det var bare du som dømte meg. Det er jeg som er OG. Dette er likt, brø. Selvmordsbomber. Hallo. Det er litt søs. Kan ikke si det, bro. Skuffet. Nei. Jo! Ja! Wow! OG popper off! Yo!
Damn. Ja. Okej, bruh.